Når jeg var 6-7 år, så hadde jeg mast jævlig på foreldrene mine om å få en hund. Og så fikk jeg en hund til jul. I den utstrekning du kan kalle puddelhund, så fikk jeg da en sånn. Og alle kameraterne mine hadde jo risenschnauzer og schäfer og sånn stilig, og jeg fikk en dokost. Så hadde stamtavla herfra til glade helvete da. Og var nødt for å hette noe som begynte på T. Og jeg tenkte, Terminator, liksom. Men nei, Trine. Og Trine var lungesvak og måtte ha regnfrakk på seg i tillegg. Og jeg skulle liksom gå tur og treffe kompisene mine med de der jævla kalvene de hadde. Og kommer det der hostende skottskruta litt av helvete det. Ah, så levde hun foran til hun var 14 nok. Det var jo... Men da var det nok. Da hadde jeg fått nok. Da skjøyte jeg jævelskap. Neida, jeg gjorde ikke det. Jo. Neida. Nei, jeg gjorde ikke det. Hengte den i garasjen. Neida, jeg bare... Jo. Neida, jeg gjorde ikke det. Tog den med portåpneren bare. Nei, hun døde en helt naturlig død. I den grad en sekk med murstein er en naturlig død, så... Så hadde stamtavla herfra til glade helvete, da.